Velkommen til en ny video. I dag så er det en ny serie. Eller jeg vil ikke avvise på å se om det blir en lenge serie. Men vi har fått første episode klar i dag. Til hva har du over hodet? Og det skal vi finne ut av i dag. Jeg har med to kompiser. Da får du ikke opp på det. Det er glitt. Ok, så reglene er enkle. Vi skal sitte i en stol med noe over hodet som de andre bestemmer. Vi har tre forsøk på å gjette hva vi har over hodet. Og du vil gjerne vite hva som skjer hvis vi ikke greier å gjette hva vi har over hodet. Det skal jeg fortelle deg nå. Du får det over hodet. Vi kjører på. Da er vi klare for første runde. Er du klar? Jeg er klar. Ok. Da er det bare å starte og gjette på hva det er. Er dette melk? Det er dessverre feil. Den er både rød, oransje, hvit og blå. Hva faen? Alle de fargene. Mentos. Nei. Nei, da er det jo bare å skyte på, egentlig. Jeg tenker det er vel... Er det skitten til Oreo? Da må du dessverre få det over. Ok. What the fuck? Ok. Bro! Ja, se på hodet mitt. Det er så... Har du det? Nei, Gud, ikke snu deg. Du har ikke lov å snu deg. Nei, jeg skal ikke snu meg. Hva er det du tror du har over hodet? Potetgull. Ok, jeg gir deg et hint. Det er hvitt. Ja, hva? Du har to forsøk igjen. Er det... Mayonnaise? Nei, det er mayonnaise! Er det? Hva? Ja. Ok. Da er det Magga sin tur for å få forhåpentligvis noe over hodet. Du har et gjett, uten et tips. Et gjett bare? Ok, ja, takk. Bris. Det er ikke bris. Den er vel litt gul og litt... gjennomsiktig, kanskje, vil jeg ha sagt. Appelsinjus. Nei, det er ikke appelsinjus. Du har et siste het nå. Mountain Dew? Nei, det var... Åh, nei! Mange, hold hodet stille. Jeg stresser ikke! Det er... Nei! Det er sweet! Er det tonic? Ja! Jeg håper du skulle kunne den. Tonic er jo noe jeg elsker. Shit, ass. Ok, ja. Da er vi klare. Jeg plasserer objektet over hodet ditt. Akkurat... nå. Hva er det her for noe? Det er potetgull. Hintet er... det er noe oransjt. Oransjt? Nei, er det kaviar? Eller sånn der... sånn... ikke kaviar, men sånn, hva heter det for noe? Makrell tomat? Nei, det er det ikke. Er det det? Det er ikke makrell tomat. Det er ikke makrell tomat, da. Jeg har så ikke lyst til å få det her på meg. Ok, hva kan det være? Jeg tror det er... er det en appelsin? Det er ikke en appelsin. Ah, nei! Hva er det der for noe? Tar du det på nå? Er du på meg nå? Nei, æsj! Hva er det for noe? Bro, hva er det så? Er det... æsj! Det var kaviar! Æsj! Av dusjen! Æsj! Ok, da er det første gjett. Er det makrell i tomat? Nei. Okay. Gi meg tipset, dommer!
Det er grønt. Er det wasabi? Nei. Okay, jeg skulle ønske på det, for å si sånn. Du er en igjen. Ja, en ting igjen. Faen, hva er det her for noe? Gjett. Ok, jeg gjetter, er det... er dette noe... Jeg vet ikke, jeg sier Fruit Loops. Jeg vet at det ikke er det, siden jeg må bare ta Fruit Loops. Er du klar? Ok. Plus! Epplus! Ok, jeg skal gjøre det litt vanskeligere for Magga nå. Jeg skal gi tips som egentlig ikke sier så mye. Så nå skal Magga få litt på sin egen prosedyre, smak, for å si det sånn. Så Magga, hva tror du det er? Jeg tror det er... Kaviar. Nei, Magga. Det er vel ikke kaviaren som sitter i hånda mi nå. Ja. Cola. Cola? Ja. Nei, Magga, det er ikke cola. Siste gjett. Apelsinius? Nei, Magga. Det var de tre. Nei. Det er stort nok. Denne her er stor nok, tenker jeg. Mm. Ok, Max. Da får du skjeden din. Du må spørre ut da. Ja, ok, jeg skal delikat spørre. Hva er det her? Æsj, hva er det her? Æsj, hvor vi dukte! Søren! Du vet at jeg hater spørre. Æsj, ass. Ok, det her må jeg faktisk også. Ok, det var litt av en challenge. Vi er ferdige for denne gang. Men gjerne legge inn en like og subscribe. Og så ses vi tilbake i neste video.